tidligere i dag ute for å finne litt vinterstemning. Gradestokken viste 16 minusgrader, og isen på god vei til å legge seg på Heddalsvannet. Men da vi rundet hjørnet bort mot Linstobukta, ble vi møtt av et heller overraskende syn. Der var nemlig tre herremenn i full gang med sin årlige julevask. Og var ikke juledagen kald før, ja så ble den det i hvert fall nå. For graden i Heddalsvannet ble nemlig målt til 0 grader. Og for at Notodden skulle få noen ekstra fine badebilder, ja så la herr Meldingseter seg på svøm nok en gang, bare for vår skyld. Jeg tror ikke vi er. God jul. Det var andre turen. Det var godt. Nå må jeg kalle meg en rot av panteren. Ha, ha, ha.